Dette kvinnelige helter i business. I årets konferanse møter de 13 kvinner som gjennom hardt arbeid, lidenskap og mot har skapt sin plass i ulike forretningsbransjer. Vi vil synliggjøre deres erfaring for å gi støtte til dem som driver egen virksomhet. Det er mange som kom på konferansen, både kvinner og menn, og de er de som viser interesse i måter for å overvinne nedturer i business og hente gode råd for å oppnå suksess. Det finnes flere suksessfulle og ambisiøse kvinner som er levende bevis at det er mulig å lykkes i mannsdominerte bransjer, eller å følge opp sin lidenskap ved å starte opp egen virksomhet. Ses neste gang!